Ja, da skal vi prøve å tegne en del på et tårn til et vinsjfeste for ATV-henja. Da vi skal prøve det, den trekanten her nå da først. Så skal vi komme tilbake til disse andre senere. Den kan se omtrent sånn ut, altså 120 før han er faset i, eller etter at han er faset igjen, og så skal vi 40, så skal vi prøve om vi får den tegnet i solid edge. Da kan vi plate på 6 mm. Starter vi med isopart. Får markt av planene. Kjører på extrude. Så kan vi velge enten liggende eller stående plan. Vi kan bare ta den på front. Så holder vi oss til denne. Vi lager en trekant der. Ser ut som de har hengt de sammen. Så kan vi ta og connecte den mot der. Da får vi prøve om vi får noen. Da skulle den være tjue, hadde vi sagt. Og så skulle den være 400. Se hva han ser ut da. Han kan være sånn. Da har han fått formen på han. Kjører med close sketch. Og så skulle han være 6 mm. 6 og enter. Velger nett hva siden han står på. Finish. Da har vi fått han. Nå er den planen seg. Ta kontroll i, så får jeg han i en sånn posisjon som jeg kan se han i. Nå ser jeg, han er jo snart ferdig, men jeg må ta og lagre han. Og da vil jeg opprette. Så, da har jeg fått lagret den. Så må jeg inn og få sagt hva han på properties. Må vi si hva slags type materiale det er. Og da er det stål. Da kan jeg skrive modell. Sånn, og så var det en til på properties. Dette er for å få laget til materiallister senere. Trekant støtte.
fått han på plass. Da må vi leie en liten farsbrann hvis vi klarer det. Da legger vi på kamp her da. Og så sier vi 20. Og så prøver vi å legge den kanten der. Fikk vi lagt den på 20 inn. Finish. Sånn at det ikke, ja, han trenger ikke ha sveisnett i hjørnet da. Og så lager vi den. Da skal den være grei. Da er det bare å få den over på en arbeidstegning.